Den oppskriften her sier at vi skal legge opp fire masker, så har jeg gjort det. Skyver vi de over til motsatt side av pinnen, tar tråden som henger i garnet, og strikker fire masker rett. Alle maskene strikkes rett. Så skyver de til enden av pinnen igjen. Samme tråden, den som henger i nøstet. Og fire masker rett. Og trekker litt den tråden som er den løse enden. Skyver over til enden. Trekker alle maskene rett. Trekker litt i tråden. Skyver de over til motsatt ende. Alle maskene rett.